Arbeidslivskriminalitet gir negative konsekvenser for hele samfunnet. Det er problematisk både for kommunene, leverandørene, men også for den enkelte arbeidstaker. I Ålesund kommune så har vi tatt et klart standpunkt om at vi skal forhindre arbeidslivskriminalitet i alle våre anskaffelser. Det har vi gjort ved at vi har vedtatt seriøsitetsbestemmelsene, og samtidig så følger vi de 10 strategiske grepene. De 10 strategiske grepene mot svart økonomi finner du på samarbeidmotsvartøkonomi.no. De 10 strategiske grepene hjelper oss i Ålesund kommune å ha en rettesnor gjennom hele anskaffelsesprosessen. De 10 strategiske grepene viser til bransjespesifikke krav og verktøy, herunder de omforente seriøsitetsbestemmelsene. Seriøsitetsbestemmelsene gir oss en rekke krav som vi stiller i våre anskaffelser. Krav til bruk av lærlinger, antall underleverandører og krav til lønns- og arbeidsvilkår. Kravene kan vi legge rett inn i våre anskaffelser, og de ligger da til grunn i våre kontrakter. Oppgaven vår er imidlertid ikke over, selv om kontrakten er inngått og underskrevet. Flere undersøkelser og rapporter viser til at det er manglende etterlevelse av forskrift om lønns- og arbeidsforhold. Det er derfor svært viktig at vi påser at kontraktsvilkårene følges, og at vi som oppdragsgiver gjennomfører nødvendige kontroller av om leverandørene ute overholder kravene til lønns- og arbeidsvilkår som vi har tatt inn i våre kontrakter. Det er utviklet en egen veileder for ditt arbeid. Den finner du på anskaffelser.no. Som dere ser, så er det ganske trangt om plassen i Ålesund. Her er veldig utbygd. Men vi gjennomfører likevel ganske mange anskaffelser innenfor bygg og anlegg. Noe som er svært viktig er å spisse kontrollene mot der risikoen er størst. Noen av de bransjene der det er ansett at risikoen er størst, er bilvask og bygg og anlegg. Det finnes ulike former for gjennomføring av kontroll. Noe av det vi bruker er avtaleoppfølgingsmøte, der vi kaller inn og sjekker status. Det er også innhenting av dokumentasjon, som for eksempel arbeidskontrakter. Det å bli gode på avtaleoppfølging ser vi er ressurskrevende og til tider vanskelig. Vi ser behovet for å ha personer som er dedikert til å gjennomføre avtaleoppfølging, nettopp fordi det er tidkrevende og det krever mye av oss. Derfor ser vi nå i Ålesund på muligheten for å ansette en egen dedikert person som skal jobbe konkret med avtaleoppfølging. Jeg håper at flere vil ta i bruk de 10 strategiske grepene samt seriøsitetsbestemmelsene og Difi sin veileder. Det forenkler arbeidet våre og gjør vår jobb som innkjøpere mer treffsikker. Arbeidslivskriminalitet må bekjempes.